Har du noen gang kjent at du egentlig ønsker å komme deg videre, men likevel blir du stående der du er? Ikke nødvendigvis fordi du har det så dårlig der du er. Det er ikke nødvendigvis en krise, men det er bare, du kjenner på at det er noe som ikke helt stemmer lenger. Kanskje du fungerer, du møter opp, du går på jobb og gjør jobben din, og hverdagen den går rundt, men det koster deg mye mer enn det det gjorde før. Både tid, energi og kanskje også litt av deg selv. Og innerst inne så vet du også at noe burde egentlig vært annerledes. Jeg er litt på feil sted. Men du, det kan fortsatt være vanskelig å vite akkurat hva det er, og kanskje enda vanskeligere å vite hva som egentlig er riktig for deg fremover. For hva hvis du velger feil? I den episoden her av Jobb med mening så skal vi se litt nærmere på en av de største grunnene til at mange blir stående stille, nemlig den frykten for å velge feil. Og hvordan du også kan begynne å finne retning uten at du må ha alle svarene før du begynner. En av de vanligste grunnene til at vi blir stående fast i jobben vår, at vi ikke helt klarer å komme oss videre, er ofte den frykten for å velge feil. Og som en jeg jobbet med, som sa i samtaler, som hadde det veldig dårlig i det arbeidsforholdet han var i, men han bare sa det til meg at ja, jeg vil jo veldig gjerne finne noe annet, men hva om jeg bare finner noe som er enda verre da? Ja, godt spørsmål. Kan du egentlig finne noe som er enda verre enn der du er nå? Og er det andre måter vi kan se på det her som kan være mer konstruktivt fremover? For kanskje kjenner du at jobben tar mer enn det den gir. Kanskje du er sliten, samtidig så finnes det jo ting som også kanskje er bra der. Kanskje det gir deg trygghet, en eller annen form for stabilitet, en inntekt, kollegaer du liker. Og så tenker du også kanskje at det er jo kanskje ikke ille nok til at jeg må slutte eller gå akkurat nå, så derfor så er det greit å egentlig bare utsette det litt. Jeg venter til riktige jobben eller riktig mulighet skulle dukke opp. Eller du, kanskje du kjenner at du har valgt før, at det er noe du kjenner på, at du har valgt feil før. Kanskje det handler om at du valgte en jobb som du trodde skulle bli bra, og så kjenner du nå at den ble ikke sånn som jeg håpet på. Og nå, når du nå står i en ny valgsituasjon, så kjenner du deg rett og slett litt usikker på egen dømmekraft. Og du, hvis vi stopper litt her, og bare tenker over, hva er det egentlig du er redd for å miste hvis du velger feil? For mange går rundt med en forestilling eller en tanke om at det finnes en riktig jobb der ute, og det er jo litt sånn som vi tenker i vår kultur. Det gjelder jo alt her i livet egentlig, at det er en riktig partner, at det er en riktig jobb, en riktig ting som bare kommer til å løse alle de problemene jeg står i. Men du, det er jo gjerne ikke sånn. Fordi det den tenkingen der kan føre til er at, ja, men hvis vi bare klarer å velge riktig, så faller alt på plass for oss. Men du, for de fleste så stemmer ikke det. For de aller fleste har kompetanse, styrker, ferdigheter og egenskaper som kan fungere i flere ulike typer jobber. Og ofte har vi også flere interesser. Så det gjør jo egentlig potensielt, så er det jo sånn at du kan jo gjøre mange ulike jobber. Det er ikke litt sånn som kanskje før i tida, hvor det var litt mer sånn, du ble født inn i en jobb, og så gjorde du den jobben. I dag så har vi mange muligheter. Men du, nettopp derfor også, så kan også valget føles veldig stort og ganske overveldende. Fordi vi har også så mange muligheter i dag. Og det er FOMO, det er litt sånn der, ja, men hvis jeg velger en ting, så går jeg jo glipp av noe annet. Og jeg må jo for all del ikke velge det som er feil, jeg må finne det som er riktig for meg, men hvordan finner jeg det? Og du, når vi tenker på den måten, så blir også valget utrolig stort, det blir skummelt, og det blir litt sånn, det er jo ikke rart vi blir redde for å velge feil. Vi blir stående
mellom alternativer og den frykten for å velge en jobb og miste en annen, fordi vi har valgt en, det kan også gjøre at vi blir litt sånn handlingslammet, og det gjør at vi ikke velger i det hele tatt. Og resultatet der at det blir enklere å bare bli værende i en situasjon som vi egentlig ønsker å komme oss ut av. Enten du i jobb eller du utenfor jobb, men bare den tanken på å velge feil, kanskje på grunn av tidligere erfaringer, den gjør at den skremmer oss rett og slett litt til stillstand. Og her et viktig perspektiv, og særlig hvis du kjenner på at du har valgt feil før. En jobb som var riktig for deg for noen år tilbake, trenger ikke å være riktig for deg nå. Det her snakkes det ikke om, men det her så normalt og vanlig at jeg klarer nesten ikke å sette ord på det etter å ha snakket med tusenvis av folk om det her. Og det betyr ikke at du valgte feil den gangen, back then. Det betyr at du har endret deg, du har utviklet deg, du har forandret deg in the best possible way. Du ikke den samme personen lenger. Kanskje du har andre behov nå. Kanskje du har andre verdier enn det du hadde da. Og ikke minst, og det her stort, kanskje det andre rammer du fungerer bedre innenfor i dag enn det du gjorde før. At det å endre seg, det her helt normalt, det helt vanlig. Så her også et sånn lite spørsmål til deg som kanskje kjenner på det her. Hva om det du kaller feilvalg tidligere egentlig bare var riktige valg, men i en annen fase av livet ditt? For alle jobber du har hatt, inkludert de som ikke fungerte, de har jo lært deg noe. Du har jo tatt med deg noe fra det. Kanskje de har lært deg hva det som tapper deg for energi, hva det som gir deg energi, og the big one, hvilke rammer som ikke fungerer for deg lenger. For som sagt, kanskje de fungerte tidligere, men de fungerer ikke nå lenger fordi du har gått videre, men jobben har ikke gått videre. Jobben mer eller mindre den samme. Jobben den samme som du var for flere år siden, men du ikke der lenger. Og her også et viktig skille, det lett å overse, som jeg har vært inne på. Den forskjellen mellom innhold i jobben og rammene i jobben. For innhold, det handler om arbeidsoppgavene, mens rammer i en jobb handler om tempo, det handler om frihet, det handler om autonomi, det handler om fleksibilitet, om kultur, verdier. For mange mistrives ikke nødvendigvis med jobben i seg selv, altså arbeidsoppgavene, men de mistrives med rammene i jobben. Så det å stoppe litt opp og tenke over, hvis du nå fremover ser bort fra jobbtitler og oppgaver, hvilke rammer vet du at du trenger for å fungere godt der du i livet nå? Ikke der du var for noen år siden. Where you are now. Og det gjør også at det blir vanskelig å snakke om en riktig jobb, eller at en jobb riktig. En jobb kan være riktig nå, men om 5 år så trenger ikke den nødvendigvis å være så riktig for deg lenger. Fordi vi utvikler oss hele tiden, og hvis jobbene vi i ikke utvikler oss i samme takt, eller på samme måte som oss, det sånn vi kan vokse ut av jobber. Så det viktig poeng å få frem at kanskje det du kjenner på nå, ja, fordi jobben feil i dag, betyr ikke det at du valgte feil den gangen du valgte den jobben. Og ofte, det her også en sånn stor ting med det å kjenne på den frykten for å velge feil, det at vi ofte gjør jobbvalget større enn det kanskje trenger å være. Som om det et valg for resten av livet, og sånn tenkte jeg før, og det var sånn der, jeg utdanner meg til religionshistoriker, hva det jeg tenker på, hva slags jobb det jeg skal få?
Jeg husker vi satt på lesesalen, og vi utdannet oss. Hvor mange var vi? Vi var 7 religionshistorikere som satt på lesesalen og skulle ut i arbeidslivet. Verden trenger ikke 7 nye religionshistorikere, i hvert fall ikke i det norske samfunn. Ikke på ett år. Så jeg trodde jo jeg var dømt til å være religionshistoriker resten av livet og arbeidsledig, fordi det var det det betydde. Heldigvis ble jeg jo ikke dømt til å være det. Jeg fant jo ut at jeg kan jo jobbe som mye rart. Heldigvis. Men du, det er ofte litt sånn vi tenker, at det er et valg for resten av livet. At vi må enten gå til høyre eller til venstre, og da må du follow that path. At vi velger mellom riktig eller feil, mellom alt eller ingenting. Men du, jobbvalg er sjelden endelige. De er, jeg vil si alltid, justerbare. Vi kan alltid justere underveis. Og trygghet kommer sjelden før valget, selv om vi så gjerne skulle ønske det. Vi skulle jo gjerne vite på forhånd om vi velger riktig partner, om vi velger jobb, at vi vet på forhånd hvordan det her kommer til å gå. Kommer det til å gå bra med meg? Er det her jobben jeg har gått og håpet på og drømt om? Men du, livet fungerer mest sånn, i hvert fall etter min erfaring, at tryggheten, den kommer ofte etter at vi har valgt. Gjennom, særlig i forbindelse med jobb, gjennom hvordan vi møter opp. Og det kan handle om hvordan er det vi setter grenser, eller ikke setter grenser, og hvordan vi også tar ansvar i jobben, i rollen, ikke bare for jobben, men også for oss selv i den jobben. At vi tar ansvar for at vi møter opp på en god måte, og at vi har det bra i den jobben. At vi ikke sier ja til alt når vi egentlig mener nei, fordi du er pliktoppfyllende, og fordi du ønsker å gjøre det bra. Men så blir den gode egenskapen, den tipper over, og så blir det en belastning til slutt, fordi vi klarer ikke å si nei. Og her er det så mange som går litt rett i fella i sine egne styrker. Det er at styrken bare til slutt tipper over kanten, og så blir det nesten til en svakhet. Og jeg tror også på, sånn som det klassiske spørsmålet, kan du si 3 styrker og 3 svakheter? Jeg tror ikke noe på at en styrke alltid er en styrke, eller at en svakhet alltid er en svakhet. Jeg tror på at vi har noen egenskaper, og i ulike kontekster så vil de egenskapene vise seg enten som en styrke, eller mer som en svakhet. Ok, men du, det vi egentlig snakket om nå, så jeg ikke snakker meg bort. Hvordan du møter opp i jobben er minst like viktig som hvilken jobb du velger. Og med det så mener jeg at det står ikke en jobb der ute og venter på deg som er riktig for deg. Det står ikke en jobb der ute og venter på deg som er feil for deg. Ja, det finnes jobber der ute som kan være mer riktig for deg i utgangspunktet, og det finnes jobber som kanskje er mer feil for deg i utgangspunktet. Men hvordan du møter opp, how you show up i den jobben, og tar ansvar både for jobben, men også for deg selv, er det som vil egentlig avgjøre om du velger riktig eller feil jobb. Så det å tenke på hvilke mønstre er det jeg tar med meg fra tidligere, hva har gjort at tidligere jobber ikke ble helt sånn som du håpte på? Og tenk også gjennom hva er det som har styrt valgene dine tidligere, og er det noe som er annerledes nå? Er det noe som er annerledes denne gangen her? Hva er det? Og hva er det som er viktig for deg nå? For du, som har vært inne på, vi skaper jobben, eller vi samskaper jobben med leder og med kollegaene våre, og klienter og kunder eller brukere eller hva det måtte være. For hvordan du møter opp i jobben,
Det er med på å bestemme om jobben blir riktig eller feil for deg. Og tryggheten kommer i de aller fleste tilfeller etter valget, og ikke før. Selv om vi skulle ønske det var motsatt. Så heller enn å spørre hva er den riktige jobben for meg der ute, så kan det være like verdifullt å spørre hva hvis jeg ikke trengte å være helt sikker nå? Hva kunne jeg ha vært nysgjerrig på å prøve? Bare som ett lite steg i riktig retning. Og tenke heller, hva kan være en riktig retning for meg å bevege meg nå, heller en riktig jobb. Og hva er feil retning? Det kjenner du. Det kjenner du i hele systemet ditt. Og du, ofte så er det akkurat denne type spørsmål som kan løse opp litt når vi kjenner at vi står stille. At vi kjenner at nå har jeg stått og stanga i veggen lenge. Det er bare å få litt sånn annet perspektiv inn i det. Ok, men du, kanskje det handler om retning og ikke jobb, og kanskje det handler mer om hva er det jeg er nysgjerrig på nå, og teste ut, heller enn at jeg må finne den riktige jobben, og for all del unngå feil jobb. Og den frykten for å velge feil, det handler jo sjelden bare om jobben. Ofte så handler det også om en sånn del av identiteten vår, hvem vi er, følelsen av hvem vi er, historien vi forteller oss selv om hvem vi er. Og det handler om selvbildet, og det handler om tilliten vi har til vår egen dømmekraft. Og som jeg har vært inne på, noen ganger så kan vi få litt sånn mistillit til oss selv og vår egen dømmekraft. At du, jeg er en som har valgt feil før. Det å gå med det bildet, men det å gå ifra det, ifra at jeg er en som har valgt feil før, og da i sånn klammer, jeg kommer sikkert til å velge feil igjen, gå bort fra det, og heller gå til, du, jeg er en som har lært av erfaringene mine, både de gode, men også de dårlige. For det du gjør nå, er egentlig å justere. Når du står og vurderer nå, ok, hva er riktig for meg videre, og hva hvis jeg velger feil? Du stol på, for det første, at du har alt det som skal til for å finne en jobb som du kan fungere i, som du kommer til å gjøre det bra i, og som du kan kjenne på at det her er et godt sted å være for meg, og stol også på at om du ikke finner den jobben helt sånn som du ønsker at den skal være, så har du likevel det som skal til for å justere på den, hvis det skulle bli nødvendig. Og da mener jeg ikke bare justere på jobben, men å justere på situasjonen du er i, hvordan du møter opp. For the truth is, du har jo ikke blitt dårligere til å velge med åra, med erfaringen din. Tvert imot. Du har blitt mer bevisst, du har blitt mer klar over hva du ikke vil ha, og kanskje også mer klar over hva du vil ha i livet ditt. I det minste har du blitt mer klar over hva du ikke vil ha. Så når vi står foran valg, så har vi en tendens til å gjøre to ting samtidig, og det her er så viktig, kjære lytter. Vi overvurderer de negative konsekvensene, de potensielle mulige negative konsekvensene. Samtidig så undervurderer vi vår egen tilpasningsevne. Det at vi faktisk kan gå inn og justere på ting, og få det til å funke. For tenk på alt det du har stått i før, i hele livet ditt utenom jobb, og situasjoner som i utgangspunktet ikke var bra, men som du likevel kom deg gjennom, som du fiksa. Den evnen der, den har du fortsatt med deg. Det er ingen som kan ta det fra deg. Så du, hvis du kjenner deg igjen i den her frykten for å velge feil,
noe vi alle kjenner på en eller annen gang i løpet av livet, og jeg vil si som vi kommer til å kjenne på flere ganger i løpet av livet. Så know this. Du ikke handlingslamma fordi du ikke har det som skal til, men kanskje du nå bare litt sånn forsiktig, du litt careful, fordi det her betyr mye for deg. Det her viktig for deg nå. Og det absolutt noe å ta med seg. Det noe å ta på alvor. Men det å ikke gjøre det så stort at det bare blir så viktig at alt står og faller på det her, men da å snu perspektivet og se det fra litt andre vinkler. Og kanskje handler det neste valget ikke om å finne den riktige jobben. Kanskje det neste valget handler mer om å stole litt mer på deg selv. På at du har lært, om å stole på at du kjenner deg selv litt bedre nå enn det du gjorde før, og at du har evnen til å justere underveis, hvis ting ikke blir helt sånn som du hadde håpet på. For husk at du finner ikke bare jobben der ute, du finner ikke bare en feil eller riktig jobb, du alltid med på å skape den jobben. Og hvis du kjenner at du litt usikker på retningen videre, som vi mange så finner du mer informasjon på meningsfulljobb.no. Ta gjerne kontakt med meg, så kan vi sammen se på hva som kan hjelpe deg videre i akkurat den situasjonen som du i nå. Som sagt så det her noe vi alle kommer til å kjenne på i løpet av livet. Det helt normalt og det helt vanlig, og jeg håper at den episoden her som foreslått av en lytter, tusen hjertelig takk for at du foreslo den tematikken her. Jeg kommer nok til å lage flere episoder som handler om det her med valg og det å kjenne på å være redd for å velge feil, fordi det så mye som kan sies om det. Og hvis du kjenner på det, så ta gjerne kontakt med meg, send meg en liten melding på Insta på meningsfull jobb om en eller annen vinkling som du også kunne tenke at jeg tar opp i episoden, enten om det temaet her eller om et annet tema. Del gjerne episoden med noen som du tenker kan ha nytte av å høre det her, så høres vi i neste episode.